Dette er gutta. Hei, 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 hei alle sammen. Da hører min stemme, og dere hører. Da er det på tide, folkens, med gutta på gulvet, sending nummer 22 for 2022. Det er alle toerne samlet på ett sted, nemlig meg og Trond Aston Tveiten og min gode kollega Ben. Ja, det er muskongen. Nu skal jeg rekruttere til den svenske porrindustrien og... Ja. Jeg skatter meg langt flere kunder enn Bjørn Thor Olsen. For dere vet, folkens, det er ikke ja. Bare Bjørn, det er ikke bare Alf Preuss som skal synge musevis der, vet du. Nei, det er nok bare god gamle Anders Skoglund, altså. Det er nok bare det. Og så har vi laksedrageren Trond Knudsen med oss i dag. Hei, hei, hei. Her er jeg. Folkens, jeg må si en liten ting, og og det er litt spesielt, for i helgen så skjedde det en helt jævlig hendelse i Oslo. Alle vet hva jeg snakker om. Det var skytingen utenfor puben i London, og det gjorde at vi ofte ventet litt med å legge ut podcasten. Men vi valgte ikke å legge den ut på grunn av at, vet du hva? Vi har aldri stoppet å legge ut podcasten. Vi har aldri sluttet å spre humor, uansett hvor jævlig fuckings verden er. Det folk trenger i sunner som faktisk er jævlig, det er faktisk å le. Mm. Så... Folkens, skjer det krig i Russland, vi kommer fortsatt til å lage podcast. Kommer pandemien tilbake, vi kommer fortsatt til å lage podcast. Mm. Og du må ikke stoppe det som gjør det du gjør, og begynne å endre hele folks livskrusen, for uansett, det er da vi tar det. Så vi kommer til å fortsatt til å lage folks gode podcaster, og det er ikke det vi kan ta på alvor. Alvor forstår vi så folks godt. Dere vet, kjenner jo holdningen disse guttene på gulvet etter så mange år med oss. Så... Folkens, lev fuckings livet til det maksimale. Skål. Skål, ja. Skål. Men folkens, det er skjedd veldig mye rart siste uken. Jeg har faktisk det, og jeg har ikke lov til å si absolutt alt jeg har hørt, men det ryktes ut at en høyrepolitiker her i byen er på vei med en bok. Jeg skal ikke si hvem høyrepolitiker det er. Ja. Er det en som har brukt høyre hånd litt for mye? Altså, er det borgerlig runkebok som kommer? Ja, det kan jo egentlig være ganske interessant. Jeg var faktisk på middag med en FRP-trykkelingsen. Han var veldig sur på grunn av de valgene som skjedde i Høyre i Bergen her nå. For det er jo sånn personlig i samarbeid med sånne grønntuster. Og jeg må diskutere en høyre-kollega min i kontrolltvalget. Han var jo veldig på dette. Ja, vi kommer aldri til samarbeid med NDG. Aldri til samarbeid med NDG. Det er grønntust enstakspartiet. Ja, det er helt greit. Sandre aldri skulle samarbeide med FRP, og hadde aldri skulle samarbeide med enstakspartiet Venstre. En ting å vite om Høyre, folkens, og det er en ting. Kan de få makt, og de kan få flertall, så tar de makt. Og skal få. Ja, men ikke det. I politikkens natur, da. Jo, det er jo... Arbeiderpartiet er jo helt akkurat det samme. Ja, ja. Ingenting å si. Akkurat det samme. Ja. Aldri danne flertall med MDG. MDG. Og nå sier de byrådet i Oslo og Bergen. Altså, jeg beklager. Aldri venstre. Nå sier de byrådet med Venstre i Bergen. Altså. Sant. Ja. Neste skal du høre et par episode av de to store partiene som forteller hvorfor du ikke skal stemme de små partiene med grunnlag at de er så useriøse. De aldri samarbeider med det. De kommer til å samarbeide samme fas. Gjør det. Ja, klart. Det er, dette er
det, altså, det er kun et spørsmål om å ha tyngde, altså i antall velgere og antall representanter i bystyret. De duser på flisa med en gang. Det er bare sånn det er. Ja. Nei, altså, Arbeiderpartiet og Høyre er helt like på den måten der. Det er absolutt ingen forskjell på dem. Det er det. Ja. Helt lite. Nå må alle diskutere hvitt man horer litt, men alt i livet er kompromis og horing, ikke sant? Og når vi snakker om horing, så har faktisk nå Sverige og Finland fått lov til å bli med i NATO. Og jeg er spent på hvor mye horing som skjedde overfor Tyrkia der. Enten så har Jens Stoltenberg gjort en god diplomatisk bragd, da han har klart å true Tyrkia såpass mye på bakrommet, at de har fått sånn papirseiere, eller hvis svenskene begynner faktisk å utlevere kurdere for det godeste Erdogan vil ha det, så klarer ikke jeg å sitte og fuckes og juble over denne sammenslåingen. Altså. Da mener jeg da vi solgt oss for en fuckes diktator for å få med Sverige. Ja, men jeg tror ikke det var det. Jeg håper ikke det. Jeg håper også. Jeg hørte noe om noe F-16 fly før. Ja, noen greier de skulle få. Så det er sikkert en eller annen deal der. Og det er jo greit, skuri. Ja, men jeg synes jo at det er utrolig viktig at Sverige og Finland faktisk nå kommer med i NATO. Ja. Og jeg har hørt det samme, at det er det der vanvittige antagelse om at kurderne er solgt og sånt, det stemmer ikke faktisk. Men hvis det begynner å utlevere folk på den listen, så mener jeg faktisk at noe er galt. Ja, det kan godt være, men det vet jo ikke du, sant? Og det vet ikke vi. Vi kan ha veldig mange merkelige tanker om Jens Stoltenberg, men at han ville hatt et sånt ettermæle, det tror jeg faktisk ikke, altså. Jeg tror faktisk ikke det. Så jeg tenker at hvis det viser seg at det stemmer, så er jo det selvfølgelig jævlig, men jeg vil faktisk gi han benefit of the doubt her, altså. Jeg håper at du har rett. Og det er en liten sak til. Svenske myndigheter kan faktisk ikke overlevere mennesker i hjelp av skriftlig avtale. De må faktisk gjennom rettsvesenet. Det er. Ja, og dette her skal gå for en svensk finsk domstol. De kjører ikke inn i en tyrkisk domstol. Nei, og uansett, altså, som sagt, at jeg stolt meg liksom skulle... Altså, hvis det skulle vært hans ettermæle, altså at han liksom, det tror jeg ikke er aktuelt. Selvfølgelig ikke. Du har en jævlig høy kred som NATO-leder, og fikk fortsatt til jobben og alt. Klart at han gjør ikke det. Det kan ikke gjøre det. Det tror ikke jeg heller. Så jeg tror faktisk at selv om mange kritiske, jeg tror faktisk at han kanskje kan ha vist det beste han har av diplomatiet, faktisk. Rett og slett. Så hvis det viser at det ikke stemmer, så er det helt jævlig, det er jeg enig i. Men jeg kan ikke se for meg at han ville gjort noe sånt. Jeg tror ikke det, altså. Nei, beklager. Det er lett å gå inn på konspirasjonsteorier og alt mulig i den verden vi lever i og sånt, men at Stoltenberg skulle gå inn på noe sånt, nei, jeg kan ikke se for meg. Vi kan jo se hva Steigan skriver om. Ja. Steigan? Ja, hva han skriver. Jeg har ikke sjekket det, så jeg pleier ikke lete det, men han har sikkert noen meninger om denne avtalen med Tyrkia. Ja, det har jeg. Jeg skal kommentere hva Steigan klarer å dra ut av fuglet sitt, men... Jeg satt og hørte på han en lørdag morgen på vei til jobb, og da var det det der om angrepet. Den der podcasten som var i en eller annen bit, eller... Ja. Altså fyren er jo like psykisk syk som de terroristene som går rundt om dagen. Ja. Altså det er jo et så forvrengt verdensbild og virkelighetsoppfatning som er helt sinnssykt. Hvor faen har du vært de siste 40 årene, liksom? Hva skjer? Altså,
har du svømt rundt i en tank inne på Rødt sitt partikontor, liksom, og bare fått en ensidig... og da skal det sies at til og med lederen i Rødt har jo avstand fra Steigan. Altså, og det sier litt... Og til og med Sofie Marek, som vi har hatt på sendingen, ja. Hun bare rist på hodet, så jeg er jo... Eller så er det at jeg kjenner Sofie såpass godt at jeg vet at hun er ikke... Jeg er ikke enig med henne, men hun er ikke like mentalt ødelagt som... Nei, ikke... Ja, hun virker noe fornuftig nok. Hun er Sofie, jeg kjenner hun ikke, men så godt. Men hun virker noe greit og fornuftig. Ja, altså... I hvert fall så er det... Men jeg vet jo om et par sånne andre gamle kommunister. Så jeg kjenner jo til en av de som jeg satt i bystyret med, faktisk. Han godeste Terje... Så det er stille her... Men i hvert fall, han følger Steigan og synes at Steigan sin verdensomfatning er helt riktig. Alt fra å benekte pandemien til å benekte Russlands angrep på Ukraina. Alt er liksom... Og så det er det der igjen at alle vi andre kjøper en løgn, men de har forstått et eller annet som de andre ikke forstår. Det Gud hjelper meg altså, for en gjeng. Og så ser du jo gjengen, sånn Kari Jakkesson i styret, og Arne Trine. Ja, det er jo helt forbannet. Men du klarer ikke å slå dokument.no, for hør hva de sier. De er masse bilder av Pride-flagg her, om London, hør hva de sier for noe. En sykkeltur i London gir en følelse å oppholde seg i en okkupert by. Et fremmed flagg veier overalt. Nå er det på tide å rive disse Pride-flaggene ned. Så det er dokument.no, så de er litt i samme landskap, jeg sier da. Ja, men de er jo ikke helt gode denne greien heller. Men når du er inne... Jeg vet ikke, det var jo gjerne litt opp tema her, men har dere fått med dere at dette her er resetatsproblemer med Lurås på et spart? Ja, vi hadde opp som på forrige sending, faktisk. Ja, der ser du. Jeg fikk ikke det med, for da var jeg så dopet og redusert. Dopet og redusert? Hadde du en penisforlengelse igjen? Ja, jeg hadde en operasjon. Nå kaller jeg til meg Bjørn Thor Olsen en innspilling for en operasjon. Det er sånn, det er som, ja, kom igjen nå, innrøm det. Du var statist i en eller annen Olsen-film. Han bare kaller en operasjon. Nå skulle du få lov til å være med i Bjørn Thor Olsens operasjon. Bakfra, liksom. Ja. Det, ja, da. Og det er liksom... Det er liksom Olsen som åpner fisketorget igjen, og så kommer det en jasså, det eneste vi har er en svær fersk laks, og så drar han fra løkken, ikke sant? Det er det filmen her, ikke sant? Det heter bare det nye fisketorget. Ja, Men det går riktig om at vi har satt på sakskart at russerne har cyberangrepet Norge, og det sies jo grunnen til det, var at de hørte om denne filmen her til Bjørn Thor Olsen. Det er der. Ja, ja det tror jeg godt. De har nok det er et eller annet Bjørn Thor Olsen har på noen russer her, så ikke helt bra. Nei, altså, de ville bare ha det sånn her. Nei, Bjørn Thora var spammet med rimming-filmer og... Putin som tar og blir purt av en hest, kan man si det. Men, ja. Og uansett så har jeg hørt det såkalt cyberangrepet da. Det er jo ikke noe annet at de bare har laget noen sånne der bilder, og så har de liksom kjørt på med mye trafikk mot noen offentlige tjenester sine nettsteder da. Sant? Det var overbelastet, men alt som er bak der er jo veldig varetatt. De har ikke ødelagt eller skadet noe digitalt over det. Det er egentlig et ganske patetisk angrep på mange måter. Og uansett, skulle Russland klare å, på en eller annen måte klare å sette alt digitalt i Norge ut av spillet, om å gå tilbake til analoge. Så skal du, hva faen med å vite det, Russland, at vi vet hva, vi har så jævlig mange kontakter, at vi skal komme oss opp på det gode gamle FM-nettet, så dere ikke har sjanse til å kontrollere jo. Ja. Og vi skal stå oppe på løvstaken og feste en antenne til kuken til Bjørn Olsen, skal vi faen med gjøre det også.
Ingenting skal faen med noensinne på oss. Da vil det godt signal. Derfor vi jævlig godt signal. Vi skal stå der, vi skal fortsette å skjelle ut Putin og alle de jævla horene hans i høst. Ingenting kan stoppe oss, uansett. Det er jævla cybergrep. Det er så patetisk. Skal du først ta et cybergrep? Ja, men så gjør det skikkelig, da. Sånn, jeg vil ikke se ikke sånn billig at Stoltenberg, du er fiende nummer en. No fucking shit! Oi, jeg sier det. Oi, oi! Dere liker ikke Stoltenberg. Han er fiende nummer en. Nå kommer han og tar den. Det er så hyggelig. Sier du det? Affsa livvakter, hæ? Sånn der, Annike Hytter, så Mrs. Error. Mer sånn Windows Paint-teknologi. Nei. Altså, er det så jævla dårlig stilt nå at de sitter sånn der 60-åringer i Russland og bruker fortsatt sånn Commodore 64-utstyr for å angripe noe cyberangrepp? Ja. Og jeg klarte å klippe ut et bilde og ha en ramme rundt i hjelp av Windows 64 et eller annet Paint. Du mener, ja. Det man kan få sånn gratis på et fuckers filter på Snapchat? Ja, det er sånn. Russiske myndigheter, dere er så patetiske. Det er så jævla dårlig. Bare så, i hvert fall forsøke det minste mellom alle fyllekulene med vodka og gjøre et eller annet skikkelig. Det hadde vært greit, altså. Det er det trist å se på. Det er sånn du ender opp at du blir så fornærmet, for at fornærmelsen er så fucking dårlig. Ja. Jeg har en rappe som kan freestyle bedre på 30 sekunder enn faen det greiene der. Ja, men det var et eller annet sted det sto at man burde ikke et eller annet med bank i det, eller vent med å bruke det, eller hva faen, nettet før. Ja, stemmer det. På så vidt. Men det er jo bare sånn sikkerhetsgreie om at det går sikkert helt fint, men å være 110. Ja. Nei, akkurat flight-modus på fly, da. Det er bare en sånn ekstra, det har ingenting å si. Absolutt ingenting å si, og jeg tror det går helt fint å bruke mobilen på flyet uansett. Jeg var en gang på et Norwegian-fly med et vennepar og mine kjære, og så skulle vi til London. Og så midt på innflygningen, vi var begynt å liksom rette opp seteryggen og få med sikkerhetsgreiene og det. Der ringer telefonen min. Jævla spørsmål. Tidlig. Det var det sjefen min som ringte. Han skulle bare høre om jeg skulle være med på julebord. Du må jo vise ikke du klarer å sette på lydet. Jeg hadde ikke gjort det engang, skjønner du så flaut. Nei. Nei, det er faen meg brunt. Hva har du holdt på med, Tveiten? Driver du og ruller kuken over tastaturen? Jeg er så uskyldig for det at noen av oss er på... Vi har ikke ferie igjen nå, så jeg orker ikke å gå, så jeg ruller litt frem og tilbake og... Jeg redigerer Bjørn Thor Olsen-filmen sånn at du liksom får ja. Det er bare ikke liksom en halvtime med spruting, liksom. Det er bare sånn. Jeg var på legevakten på søndag, forresten. Du var det? Ja, men jeg så ikke deg der da. Søndag kveld. Nei, jeg må ta meg litt andre ting der bort på legevakten også. Jeg hadde så rart om fri i helgen, så da, ja. Ja, akkurat. Ja, for det satt en kav i døren der. Ja, så da satt jeg hjemme og dro laksen, akkurat som du pleier å gjøre på båten. Ja, men deilig. Jeg må jo kose oss litt også. Ja, vi må det, gitt. vi er faktisk egentlig virkelig nødt til det i den fucking store verden her. Ja, det er sant. Men la oss da snakke om business-ideer her, for at... jeg vet at Bjørn Thor Olsen har allerede en business-idé på gang her nå. Her var det faktisk Stefane Mato, og selvfølgelig, hun har funnet at hun ble utelukket fra TikTok, for hun solgte puppesvette. Dette er jo en dame vi har omtalt før. Ja. Tidligere så solgte hun fisen sin. Hun rett og slett spiste veldig mye bønner og mais og et eller annet spesielt
greie for å rett og slett fise på glass, og så solgte hun fisen videre til til kunder som ville betale. Det var vist, hva jeg snakket om, hun tjente et eller annet 400 000 kroner i uken og sånt, for å selge sin egen fis. 400 000 i uken? Ja, vi snakket om det tidligere i vinter. Ja, om, ja, ja. Og nå har hun da rett og slett begynt å selge sin egen puppesvette. Oi, oi. At hun tørker seg mellom brystene og klarer å presse ut litt saftere klut og sånn selger da, til folk som betaler gledelig for det. Ja. Så, ja, hun tjente 400 000 kroner i uka på å selge prom på boks. Oh. Glass og ja. Å herregud, jeg hadde jo hatt nok til at du må kjøpe en egen klimakvote her på Laksvåg, ja. Så jeg kan jo virkelig ha solgt det. Ja, for altså, tenk hvis Bjørn Tore Olsen liksom hadde fått, altså, så, altså, han har jo åpenbart en jævlig lang vei å gå når det kommer til sånn merchandise og sånn. Ja, ja, altså, hvis han liksom hadde klart å selge sånn, her har vi pungsvetten til Bjørn Tore Olsen. Ja, ja. Ja. Olsens ballesvette. Ja, ja, så på sånn, ja. Noen har liksom samlet inn svetten fra pungen hans, mens han spiller inn liksom Bjørn Tore og trebarnsmora eller et eller annet sånt. Sant? Eller liksom, her liksom, her var det pungsvette og en touch av analsvette, liksom. Det hadde jo, altså, sånn her alenemødre i Kina hadde jo tatt helt av, altså det er jo et marked der som er så stort at det er et innsides. Masse kineser. Ja, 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 faen er det altså, det er jo folk fra ja. Nei, men jeg synes vi skal gjøre det alle mann, altså. Ja? Så, ja, alle mann altså, kombinert svette, liksom, etter du, den her svetten du har, etter du har smørt inn i skinkene til Monica Milf, liksom, bare ta den svetten her, for blir svettet, da. Ja. Svette fra begge to, lage sånn egen liten parfyme basert på det, for eksempel. Ja, det var ikke fallet bra. Ja. Ja. Jeg hørte at hun har tjent 2 millioner bare på fis. Men det måtte hun gi seg med, fordi at hun fikk hjerteinfarkt-symptomer at hun har spist for mye ting som avgir gass. Og sånn. Så nå er det da... ja. Nei. Nei, jeg er helt enig. Altså, kanskje, rett og slett en gründer, dette her. Ja, men løsningen for Bjørn Tore Olsen er jo åpenbart, han må komme seg inn på en eller annen sånn reality-serie først. Ja, men da er spørsmålet, er han en gründer, for eksempel? Hvordan skal han få, ja, reality? Paradise Hotel, eller? Ja, altså, han bør jo få til det. Liksom, bare på Paradise Hotel, liksom, og bare bli kalt det boneren, liksom. Oh, the boner. Altså, det er jo åpenbart. Dusjen blir ikke den samme, liksom. Nei, det... ja, ja. Nei, men det er... Altså, så, jeg synes det... Så finnes marked for damer som er på 31 som selger både fis og puppesvett, og er det på tide å... Synes jeg Bjørn Tore Olsen? Ja. Men for å høre litt utenom det da, hvorfor har TikTok kastet vedkommende ut da? Eller stoppet det? Ja, det kan du si. Sikkert for at til og med de fant ut at det var noe som het upassende innhold eller et eller annet sånt. Det er jo... Jeg forstår meg ikke på TikTok i det hele tatt. Jeg synes det har ikke vært så mye der inne, men det er jo bare... masse sånn totalt idiot-videoer uten innhold i det hele tatt. Ja, ja. Men vi merker, det er jo bare så jævlig mye sykt der. Sånn merkelig. Men det er jo dødspopulært. Ja. Yngre spesielt bruker jo det hele tiden. Ja, og det er jo en grunn til at altså, offentlige tjenester må bruke TikTok på altså, nå de under 30. Ja, det, ja. Det er jo da, det er jo et eller annet der, men det er rett og slett jævlig mye drit der, altså. Ja. Idiotiske. Bare en som sitter og spiser og smatter litt, og det er alt. Hva er dette for noe jævla drit? Ja, folk filmer jo alt for sånne idiotsnøtter og legger ut. Helt utrolig. Det er bare sånn, det er et marked for sånn tulleopplegg.
sånn, ja. Det er jo det, og jeg, men jeg vet ikke helt hva jeg skal si for noe om det, men jeg har aldri egentlig hatt, jeg er på så mange av disse tjenestene allerede, at jeg klarer faktisk ikke å få med meg faktisk flere av dem. Nei. Der er mitt problem. Og det er liksom, jeg skal på TikTok, jeg skal på Snapchat, jeg skal på Instagram, jeg skal på det ene og det fuckers andre. Det er liksom ikke sånn, det er så jævlig mye. Hvor mange tjeneste kan jeg faktisk være på? Det er liksom sånn, det er det for meg, det er det meg ligger. Altså. Jeg er mest, ja, jeg personlig er mest på Twitter og Facebook. Ja, jeg, altså, skulle jeg hatt en sånn video etter du har på, så hadde jeg faktisk valgt YouTube. Altså, du får heller bare være trege, kjedelige videoer. Trauste, gode. Ja, jeg har satt med sånn, det er liksom går et minutt ut om noen sier noe, liksom at, ja. Ja. Nei, jeg valgte ikke for TikTok, jeg kommer ikke til å være på TikTok, vi gutter for gode, vi kommer til å være på YouTube. Ja, YouTube. Du kommer til å være på mixtape som du får kjøpt på torget. YouTube er 40 pluss, det er plassen for 40 pluss. Plus. Jeg ser at jeg faktisk på startlista har en feil, limt inn feil link til ja, og dag. Når det gjelder sex med dyr, så kan jeg virkelig linke inn sakene her. Jeg vet ikke helt, men det her er en veldig vakker kvinne, jeg vet ikke hvem hun er, Simone Ashley, og hun har brutt en, det er en del sånne ting å forberede seg til sexscener, det kan være ganske brutalt noen ganger, men tenk på Bjørn Thor Olsen ville skal komme i 10 minutter for eksempel, jeg kan, så nei, folk har ulike måter å gjøre ting på, og hun, denne skuespilleren her, Simone Ashley, hadde lært av dyr. Ja, jeg så overskriften. Hva var greien der? Altså, lært av dyr at de går veldig at de går veldig hardt på, eller hva? De går overleggende. Ja, snegler, hund og sjepanse. Er det godt at du kan hund for eksempel som tar og, ja, er det her doggestillingen kom fra, har du sagt, navnet hvertfall. Men jeg ser, hun har jo studert snegler. Er det sånn, hva er det for noe som lærer seg hvordan det tar seg veldig, veldig, veldig god tid? Altså, hvordan kan snegler ha hverken kjønnsorganer, noe ting annet som minner om våres organer, det skjønner jeg ikke helt. Veldig rart ut da. Slitt litt egentlig, men hva med bare se Bjørn Thor, nei, ikke si Bjørn Thor Olsen-filmer, bare se god gammel, god gammeldags pornofilm, rett og slett, eller rett og slett. Ser du på dyr for at du egentlig passer på at du ikke blir kåt når du skal gjøre tingene på film? Det var sånn. Ja. Nei, men altså, det er jo Bjørn Olsen, han har jo den der ukentlige snutten sin på sånn, de har sånn lokal TV på Landås. Landås TV da, utrolig originalt navn selvfølgelig. Men han presenterer jo da hver uke ukens Landås. Altså Landås? Dås, Landås, sant? Ja. Det er en dame fra Landås som viser frem da utstyret sitt og er med på en liten sånn, sånn filmsnutt med ja. Altså, er det så plukker han alltid opp disse damene på Sletten senter, liksom. Og så går han bort og sier, vet du hvem jeg er? Og så vet jo alle hvem han er, sant? Men de spiller sånn blyg og liksom, nei, jeg vet ikke hvem du er. Nei, jeg vet på ny sjanse, jeg er på jobbjakt. Ja, jeg var sånn, vet ikke hvem du er. Så han bare, ja, men har du lyst til å bli bedre kjent med? Ja, jo, men nå er jeg på jobb her i ferskvaredisken på meny, og så, ja, du ser ut som en ferskvaredisk du også. Så har vi det gående, sant? Og så liksom, ja, vi liksom, så er jo, liksom Bjørn Tholsen i gang da. Så
Nei, det er bare å sjekke opp nettstedet. Vet du hva, Anders? Det er flott det der. Vet du hva? Det minner veldig om en sånn serie med tjekkiske pornofilmer. Tjekkiske pornofilmer? Ok, ja. Mm. Har du sett de, eller? Nei, det må jeg høre. For, det er feit. Du får sjekke porno. Jeg er veldig spent. Det har jeg ikke sett. Jeg kan sende link etterpå. Link, ja. Ja, det er det. Ja. De linkene er sikkert like sikre som de russiske hackerne sine, men ok. Nei, fortell oss litt om de tjekkiske pornofilmene, Trang Knudsen. Nei, jeg hadde bare sett noe tilfeldig jeg kom over, og det var ofte sånn at de fotografer ja. På gaten og stopper noen tilfeldig alt. Det er jo selvfølgelig bare langt. Tilfeldig. Sånn, ja, liksom, de går på gaten i Praha og utenfor et kjøpesenter og stopper et ung par. Og så plutselig blir de med de bak i en park og bak et skur og har seg. Eller et eldre par for den saks skyld. Eller de har som fotografer. Litt sånn samme greie. Ja. Ja. Ja, ja men det blir jo nesten skandale når lokale når Sletten senter vil engasjere litt lokal næringsliv til å arrangere sånn sommerfest rundt der med det er jo tanken er veldig god da men altså folkens ikke gi Bjørn Tore Olsen ansvar for å liksom ikke gi han ansvar for ringspill han ringspill for han, det er ikke helt det samme som så liksom ja det er liksom, liksom det blir sånn at han henger på en svær tavle og folk kan hive ringer rett på kuken hans liksom og liksom det er liksom 20 poeng hvis du treffer med en sånn ringspillring, men hvis du faktisk treffer med selve ringen, da er det 100 poeng. Så er det liksom ja, det er gi han heller ansvar for å fylle på kaffekranen neste gang eller et eller annet greier. Men hvordan er det hvis du treffer han i ringen? Altså hvis du snur han? Ja, det er sikkert sånn 150 poeng greie. Da er det jo på sånn presisjon. Presisjonsnivå utviklet. Proff. Det er proffnivå. Ja, ja. Nei, men en god fisering. Det er alltid på å si en god ring. Når ringen er sluttet, så er alt godt. Så, ja, alt er... Ja, det var nettopp en av hans mest trofaste arbeidstaker i Bjørn Tore Olsen Productions gikk av en pensjon her nylig. Ja da, selvfølgelig nå har jo gamle Elsa fylt 67, og det er jo alminnelig pensjonsalder i Norge. Jeg trodde alderen var 69 hos Bjørn Tore Olsen Productions. Ja, stemmer. Det er egentlig 70, men det er 70 som maks, men ja. Han har selvfølgelig 69 sine, hun var 69 da, og da var det etter at hun hadde vært så lenge ansatt i Bjørn Tore Olsen Productions at ringen på en måte var sluttet da. Da sa han jo berømt opp at når ringen er sluttet, så er alt godt. Da er det, ja. Nå er virkelig ringen sluttet, sa han. Ja, så det skal han ha. Når folk begynner å få analkollaps, så er det som en helt vanlig yrkesskade i Bjørn Thorensens produksjon, så er det jo lov å gi seg etter hvert. Ja. Fordi yrkesskadeerstatning, da? Når du har, liksom har kunstig anus, så er det jo lov å rulle inn kuken. Når det ikke er nok manus til en slapp anus, da er det på tide å slutte. Ja, ja, ja. Det kan du si. Men vi må faktisk hylle Dagblad litt, for Dagblad er jo... Først må Dagblad lære seg bildebruken. Her er det faktisk Maja 22. Det er bra i sending 22. Fra landets to største griser. Hva foretrekker egentlig kvinner som Maja 22? Fortell hva hun liker. Og jeg tenker på smilet hennes, så er ikke akkurat
har jo ikke akkurat fått det hun liker før det ville der, kan man si da. Ja vel. Nei. For jeg føler at hun ser ut som en svær bøttpløkk som jeg har stått på for lenge, kan du si. Og jeg har jo en viss evne til å gjenkjenne ansiktet, og jeg har ikke sett noe særlig på det Naked Attraction Norge, men hun her kom i media. Hun kom i media, ja. Gjorde hun det i Naked Attraction da? Nei, men hun hadde... Nei, ikke noe kom, mener jeg. Det hadde svært oppslag på hun i Dagbladet, faktisk. Jeg tror hun var med i Naked Attraction. Og så... var det at hun plukket ut en fyr på det her grenner, så ble det full knullings på hotellrommet etterpå. Ja. Så ville hun at han skulle knulle henne så hardt og rett og slett for huden hans raknet. Han revnet liksom. Dette her, nå driver Dagbladet og resirkulerer folk. Så de har sagt med før liksom betaler sikkert for å si dette her ikke altså for at favorittpenisen min og sånne ting. Ja, det er jo syk. Men vet du hva? Jeg vet om jeg fyr så røk strengen en gang, og det var ganske, det var ikke så ondt, men det var jævlig mye blod. Det er det her jeg har hørt om. Ja, jeg har vært en av de som har røket strengen en gang i sin tid, og det var ikke noe spørsmål. Men jeg går på plass igjen. Det kan skje. Det ordner, men du må holde deg ro. Det er litt vanskelig, gitt. Ja, men jeg holder kompis med å sy han fast med et sting eller to. Hæ? Hæ? Jeg holder kompis med å sy han fast igjen med et sting eller to. Nei, du må ikke nødvendigvis det. Nei, det er vel sikkert individuelt. Men han måtte det. Og han måtte jo være forsiktig som bare det. Og vi var jo i 16-17 års alder, så du kan jo koke lett av å holde det. Ja, det var helt sånn. Det var ikke helt enkelt, gitt. Nei. Stakkars mann. Nei, det er som... Det er hardt det greiene her, gitt. Ja, det er det. Ja. Men altså, hva er egentlig favorittpenisen? Altså hvis liksom Bjørn Olsen skal være modell, så er jo det for de fleste en ganske uvirkelig, uoppnåelig greie da. På en måte. Ja. Altså, kvinner begynner sånn, liksom, favorittbedelsen, eller sånn Bjørn T. Olsen, eller BP, som de sier, for å gå til det. Hvis det skal være målet, da er det kjørt for meg. Da er vi ute og kjører, folkens. Vi kan ikke kjøre så fuckings hardt, og... Men du kjører så hardt hvis da, hvis du gjør det, ja, tror jeg at de indre organene den kvinnen her kommer til å bli ødelagt også. Ja, altså, da er det jo bare å begynne å kjøpe sånne der avstøpning av underlivet til Monica Milf, liksom. Skal vi sitte hele tingen her og holde på med det i stedet for å møte ekte mennesker? Det synes jeg jo blir jo litt i overkant spesielt. Det. Nei, men man kan jo kjøpe sånn avstøpninger på kolomeriet. Skal man ta avstøpninger av sin egen greie? Lage en personlig dildo. Kan du det? Vis. Jeg har hørt at du kan kjøpe både sånn anusavstøpning, fitteavstøpning og kukeavstøpning av ekte pornostjerner, liksom. Men kan du få laget det? Nei, men... Ja, du kan kjøpe et sånt kit på kolomeriet. Nei, kødd. Det er sant. Gå inn og google det. Det er sånn pakkeløsning med, ja. Jeg tror du pakker raperen din i gips først, da. Så. Da må jeg forrette det igjen til. Lager en form, rett og slett, og så er det et annet stort du giver ned i. Da må jo forretningsidéen til Bjørn T. Olsen være liksom å invitere sånne prav inn på avstøpning og så liksom så skal de avstøpe der, og så er det sånn ja, foretrekker du avstøpning av kuken til mannen din, eller min ekte kuk? Hva er det? For din ærlige mening?
det er mange samliv som kommer til å ryke der, altså. Det er, ja. Kanskje han skulle nødt være tilbytt seg. Ja, jeg synes det da blir litt, litt spekulativt. På, ja, det er det jeg tenker. Det er det jeg tenker. Det blir litt vel... Og han er vel egentlig ikke en spekulativ type. Eller er han det? Nei, han er jo bare en boner, så... Ja, så han er liksom egentlig ikke, han er jo ikke en storkapitalist meg bekjent, det er vel heller det motsatt. Da. Neida, men du vet, lukten av penger, det kan få de fleste. Åh, ikke det duften av mot husene efter frifelsen i luften, var ikke det Olsen Maddens sang som het? Ja, ja. Jo. Jeg har sagt før, i de første Olsen Madden-filmen, så var det jo horer med, og de var nakne. Ja. Dette var... Ja, du ser løpet av de filmene at på 60-tallet så var det der familieunderholdning for fedrene og foreldrene, sant? Og så det første ut på 80-tallet blir underholdning for barna. Det blir litt sånn... Ja. Men på de første filmene er jo det horer og nakne folk og... Det er sånn som med politiskolen også, første år. Den var første filmen, så var det en frustrert og sugde han en fyr mens han holdt en tale. Ja. Og så etter hvert ble jeg bare der, og alt skal være så familiefakturt uvennlig. Jeg ble sånn, ja. Å, Gud, kan du ikke lage, så vær så snill. Jeg ble lett ut alltid når jeg var det baller der, et komedien som var for 18 pluss, ikke sant? Ja. Det er det jeg vil si. Jeg vil ikke se filmer sammen, alltid se filmer sammen med foreldre. Jeg vil ha et gjeng sammen med gutter, så kan du se på uansett i faenskap, ikke sant? Ja. Men det... Skal vi høre noe om denne Olsenbanden? Han er der Heide Sten, Harald Heide Sten junior, som spilte dynamister. Ja, han var drittig. Ja, jeg hadde med han å gjøre gjennom jobb noen ganger. Så jeg, blant andre, jeg var sjef på gamle Banco Rotto i sin tid, bort til byen, og så var det svært utested med svært scene og sånn. Og så, noen år senere, så jobbet jeg i Hurtigruten. Da var han med på rundtur med familien. Da var han pensjonert seg og helt sånn. Og da pratet jeg med han, da husket han meg, for jeg hadde boket han på et sånt jobb, og jeg hadde kjørt han, og ordnet og greier og styrt det. Du hadde kjørt han? Ja, altså, hentet han på Flesland, og vertskap på boket. Ja, vertskap på boket. Ja, poenget var... Det var litt av vertskapet ditt. Han var der da, så sier jeg det, da han var ferdig da, med sånt showen da, sånn, det var nærmest stand-up eller talk-show-greier. Så sier han det at... Jeg satt jo oppe på kontoret mitt, og så sier jeg det, skal du ha en øl eller noe? Nei, han, jeg er jo alkoholiker, sier han, så jeg vil ikke ha øl, sier han. Jeg husker jo ikke, og så sier han, jeg husker jo faen ikke spilte dynamitter i hvert fall flere av... Nei, stemmer det. Og det sa han rett ut til meg, altså. Ja, jo, men det... Nei, han var en hyggelig mann. Ja, jo, men det er ganske kjent det faktisk, det der, at den, ja. Så, det, at han ikke husker han gjør dynamitt-greiene, det er jo... Men når jeg jobbet som daglig leder for lenge siden, mange år siden for Sakken og restaurantsjef, så hadde vi oktoberfestival ut på den uterestauranten, sånn som var før, det var jo en helt åpen, da hadde vi et jævlig sirkustelt der. Og da hadde vi en skuespiller sett av Marie Bjørgan. Hun hadde sånne månmenn eller tubenskjøp, hun og en gitarist. Pågikk i måned eller to. Og Marie Bjørgan, hun hadde vært med i Olsenbanden og vært på teaterscener, var litt norske spillefilm. Hun er dessverre død. Og hun spilte jo 5 dager i uken. Vi som jobbet der hadde jo mye med henne å gjøre. Hun sa, vi ble jo godt kjent. Så satt vi på et narkspill. Og da fortalte hun, han har Karsten Byring som spiller Kjell. Ja. Han var jo en del eldre enn hun her den gangen da. Men han var jo, så sier hun det, for en hyggelig mann, han var i sånn real life da. Han var så veldig grei og omgjengelig, og alle som møtte han på sin vei liksom bare elsket han, for han var så, og så var han litt beskjeden, men han var så nervøs, at når han spilte teater, så hadde han 2-3 kvarte flasker med, jeg husker, de der gamle musikerne kalte det kikkeliky. Enten var det det, eller så var det Sankt Halvor, en sånn der likør. Backstage. Sånn, før hver gang han skulle inn, så skylte han ned på en godt med hverandre min, og sikkert han inn og gjorde jobben, og så liksom. Det kan ikke være lært. Nei, men da har du kanskje, det er kanskje ikke skuespillerjobben for deg da, hvis du
Ja, men det sier jo faktisk det godeste at Marlon Brando har sleit med replikken. Så det var faktisk en fyr som gikk foran ham med replikkene limt på noen ganger. Mm. Ja, men hva som gjorde da at han hadde en sånn greie når han på en måte ikke klarte å huske replikken lenger? Altså, det er greit, jeg vet hvem Marlon Brando er, jeg har sett han alt fra han var ung og sprek til han var en gammel mann og alt, men ja. Hva er liksom greien? Det er jo 7 milliarder mennesker på denne jorden, eller hva det er, 7,5. Det må jo være andre, liksom. Tenker jeg. Ja, det har med charm, vet du. Karisma, hvis du har god karisma, så kan du slippe unna det beste mye. Altså, har du en spesiell liten touch. Ja, det er jo det. Det er jo det. Du ser jo også, vi ikke blir stort dag i den, du har alle de statistjobbene vi har. Du ser jo de spesielle... Nei, jeg skal faktisk være med i en film neste uke, så da er jeg spent på hva jeg kommer til å få. Det der italienske broderen til broren til Bjørn Tore Olsen Penios Balabino. Jeg så det. Hvem er det gjennom? Alicia og de eller det andre? Jeg har ikke peiling. Jeg bare drar på skjermen og kommer ned og drar fra løken. Så får min, ja. Du er spent på om du får anal eller oral eller vaginal. Dere har sett det skjeve tårnet i Pisa. Vil dere se det rette tårnet til Laksevåg? Skal jeg bare se dere svar til, og da fikk jeg rollen en gang. Skal jeg gi deg... Hvis du sa til deg... Du sa til deg at kuken min heter en tønnebåde på Laksevåg, sa du. Ja. Lekket. Og større gamle kran på BMW. Ja, ja. Den drar mer tonn enn... Ja, nei. Vi kan fortsette der i evighet, men... Vi må ikke bli vulgære på sending. Nei, det... Det ville jo være fælt. Det stadiet har vi passert på lengst. Ja, det er rart. Ja, ok da. For å dra en digresjon, jeg var hjemme på jobb i går, så skulle jeg ta bussen da fra festplassen, da var det masse folk inn på. For det var en av de festivalene, nei, en konsert på Koangen med en eller annen. Ja. Og der var det plutselig en ung dame som var, og det var det mørste for bussen, og så sto vi liksom, havnet ting i sånn mølje med mye folk. Det var en veldig ung dame som var veldig nærgående, og klinte det meste hun hadde av kroppsdeler opp og inn i meg, og hun skulle jo åpne på denne festivalen, og så inni deg var det bare sånn her så kom hun liksom med sånn, liksom sånn et eller annet, du lukter så godt, og jeg bare ok, og så liksom om det var meg eller noen andre som stod der som gjorde det altså, hun var mildt sagt heftig bedugget ja. Og så liksom ikke med sånn vanlig fjellreven caps, og så endelig en skikkelig redneck. Ok, takk for det komplimentet igjen. Redneck. Skikkelig. Vi ser deg på det vangskuta når du gønnslinger konsert på Verftet, liksom. Jeg var såpass ung at jeg følte selv det var så jævla uanstendig, og det var ganske ukomfortabelt egentlig. Og så endelig stoppet bussen der med Koengen da. Og så var det liksom bare helt sånn, sa jeg bare, skal ikke på konserten, skal du av her, liksom. Og jeg bare, åja. Og så var det liksom sånn, kom det heldigvis en godt voksen dame, liksom, og hjalp henne av bussen, liksom. Og så sa jeg bare til henne, og det var jo, forsvant jo nesten alle som var på bussen, gikk av der, så sa jeg til en sånn annen godt voksen dame, som sa jeg liksom at, hun da har jo virkelig tatt VM i ølbriller, liksom. Det var liksom bare... Det var jo...
Ja, ja, alt for ung, alt for full og ølbriller i hvert tillegg. Det er jo ikke noe kompliment i det hele tatt. Nei, har du vært kommet skoglen fremover da, eller er det... Ja, det med ølbriller gikk jo på deg. Fy faen, det var jo nesten skrekk, men det var jo litt vittig. Vi har jo ikke vært på bang en gang på kongen, Anders, så vi er jo ikke... Altså, hun var helt edru. Ja, ja, stemmer det. Hvem var det? Nei, hun var ikke så gær. Det var bare det at hun ville ha liksom fem andre... Jeg tror hun ville ha en ganske stor gruppe med, kan man si. Jeg vet ikke helt om. Det var faktisk etter Iron Maiden-konsert på Koengen. Og så gikk hun... Og så var det liksom... Husker du at hun klapset oss på ræven, Trond? Ja, ja, hun... Merkelig sånn greie, liksom at hun inviterte på et hotellrom på Hotel Orion. Stopp. Ja, ja, sant, jo, for så vidt, men altså, jeg mener, hun hadde jo klart å rekruttere et par andre før hun møtte på oss da, og jeg var inne om at det var ikke veldig fristende å stå liksom og kjenne på aimen av anus av de andre liksom, av å vente på tur på. Ja, det er liksom det at et glidekrem som er der er bare satsen til 10 andre foran meg liksom. Altså, nei, det høres ikke behagelig ut. Nei, men jeg bare tar, når vi først er inne på dette her, Trond, vi skal ta på litt ekstra morsomhistorie nå. Ja, på den legendariske Iron Maiden-konserten vi var på den gangen, så liksom så var det også kameraten meg, Jarle. Han er opprinnelig fra Fitjar. Ja. Sør for, ja, nede i Sunnhallen. Eller, han hadde en kompis som hadde reist opp fra Fitjar for å være med på, eller var skulle på Almeid-konserten, og bodde på Hotel Orion, så jeg gikk rett kliss inn i Koengen. Altså, det tar et halvt minutt å gå inn på Koengen fra hotellet. Det var ut døren og gå over gaten og inn på Ja da. Og så var jo Iron Maiden konsert, det var fullt liv, og meg og Trond og Jarle, så, og en tilsvarer. Vi var jo på garasje, hvis det finnes lenger, etterpå. Ja. Og han har slettet bakken rundt, han var drita full, og det var... Vi har snakket denne historien, Ja, fortell, dette er jo gøy, ja. Ja, men det var liksom du kommer dø av voksenfalt mest. Ja, nå må du passe på de der to, for de er ikke helt liksom, ja, eller greit sa jeg liksom, og så kom det en dame og tok seg av han der Jarle da, som i dag er hans kone og de har to barn, det er helt fantastisk. Det første han sier til henne er at ja, du er litt fin, men først skal jeg ikke pisse. Skåndis står hun og venter på at han kommer tilbake. Det er jo en søt historie, ikke sant? Det er det. Ja, men det er jo kjempehyggelig. Ja. Og jeg liksom sier til Holly som bare at jeg har mer enn nok med å jonglere to fulle karer, så hvis du tar han, hvis du har lyst til å ta vare på han her, så synes jeg det er fint. Bare, ja. Jeg bare, ja. Så, og han ble jo med hun hjem og full greie og sånn. Og så ringer han til meg i dag til dagen og sier bare det siste jeg husker er at det kom en dame bort til meg mens du sto der på garasjekjelleren i går kveld og sa, ja det stemmer seg. Ja, jeg ble med henne hjem og vi hadde oss og fyrte på liksom. Jeg bare, dritbra. I Anders. Sier han, men husker du om hun var fin? Sier han. Men historien det er så enklere historien var jo at han kameraten han Jarle som hadde reist opp på Fitjar han hadde gått fra Koengen da var ganske full så gikk han rett ut på bryggen på utstedet på bryggen sant? Og drakk med der og holdt på og sånn gikk han derfra til inn i selve hotellbaren på Hotel Orion han hadde hotellrom der så fortsatte han å drikke der og greier. Og så langt ut på kveld, han er stendig møkking.
og de skal stenge et hotell for, så går bartenderen resepsjonisten bort og sier han, du, nå er det på tide å komme seg hjem, som i at nå er det på tide å ta heisen opp på rommet ditt, sant? Ja. Yes. Men, hva tror du han gjør? Det han gjør er at han går ut på ryggen og så tar taxi hjem til Fitcher. Det er helt fantastisk. Helt forbannet fantastisk. Hva får jeg jobbe da med? Ja, steinrik eller? Nei, sånn bare, har du faen meg betalt for et fucking hotellrom, og så tar du, så kommer jeg inn og sier, de kommer seg hjem, og så tar du taxi hjem. Ja, det var helt nydelig. Det er jo nydelig, men han hadde jo gjerne ting på dette hotellrommet, han hadde vært inne og sjekket inn, kanskje lagt igjen med begge mellom greier og sånt. Ja, så han kompisen min, Jarle, måtte jo gå inn og sjekke ut foran dagen etterpå. Vokte opp i Fitcher med tidens fyllangst. Men folkens, til slutt, helt til slutt i sendingen her, så må vi jo faktisk ta opp et motbilde som altså, vi ikke hadde håpet på skulle komme tilbake igjen. Nå er ikke sikkert det her kommer tilbake igjen. Det er ikke sikkert det gjør det, for jeg husker for noen år tilbake så spodde man hockeyen skulle komme tilbake igjen, og den, ja, det var ikke mye hockey, hvis det, så det var ikke mye hockey, en rottehal, som det kalles, husker du det? Åh, herregud. Det var han det. Det er mange ting vi har opptalt, som jeg synes er helt greit kommer tilbake. Musikken, mye bra musikk. Ja. Helt ikke de politiske delene fra 80-tallet, det kan du gjerne spare oss for. Konservativ kan spare oss for, men altså, musikk og god skrekk og praktiske effekter og lignende. Ja. Men pornobarten, nei. Nei, det kjenner jeg. Burt Reynolds er død. Ære være Burt Reynolds. Han var den siste pornografibarten som fantes. Ah, ok, Tom Selleck da, du får lov til å ha den. Tom Selleck, du får lov. Hvor tid gikk vi fra pornobart til pornokringle? Nei, det har jeg faen ikke peiling på. Det ser like jævlig ut begge deler. Ja, nettopp. Men, jeg tror det er ganske langt tilbake tid i 2000-tallet. Ja, da er det alle pornokringle. Eller veldig mange i hvert fall. Ja, på den tiden var det populært med kringle, og så ble det ganske harvig, faktisk. Ja, det ble ganske fortalt. Men det pornokringen var ikke liksom at det var liksom gode gamle pornostjerner på at det skittet litt ekstra på klitten når de drev og... Det var vel dette da. Ja, sant. Så det ser jævlig hard ut når jeg ser det i dag. Jeg har sett ut det med meg selv. Det ser jo jævlig. Jeg lignet jo på han der gamle brandtreneren. Han der møkkelboss. Hvem sa du? Hvem? Jeg lignet jo når jeg hadde sånn pornosmøkning og var litt større. Ja. Husker dere han da? Mokkelbust, den brandtrener på 80-tallet, tror det var. Ja, det er lenge siden. Ja, han, ja. Jeg tror han er svensk. Ja, jo, stemmer. Ja, det kan du tenke deg. Så. Han var jo en litt sleazy kar. Ja, så... Ja, nei, det er ikke noe. Nei, jeg vil ikke anbefale noen av de mitene der. Men, folkens, pornobarten skal ikke tilbake igjen. Den skal fucking ikke tilbake igjen. Bare tanken på at pornobarten kommer tilbake igjen. Det er en helt fucking grusom tanke. Det er jo nesten som å ha pornobarten. Det er på en måte en... En sånn kopi av sånn, å ha en ring med hår rundt anus, på en måte. Ja. Vet dere hva, gutter? Jeg tror dette her må være tidlig 90-tall. Da kom det i hvert fall en greie med Bart. Jeg må bare ta den i full fart. Da hadde brandsupporterne den gangen. Hva var det? Brandsupporterklubben. Jeg tror det var de. Hvis ikke det var noe litt sånn fristilt. Hadde en fanzine. Dere vet jo hva en fanzine er, sant? Nei, hva er det for noe? Det er en liten sånn, den ofte er det trykt opp, sånn før i tiden hadde vi kopimaskiner. Trykte de opp noen 100 eksemplarer, enten solgte billig eller delt ut, sånn. Sånn type Blitzhus i Oslo, de lagde mye fanziner, sant? Det var billig måte å distribuere ting. Så delte de ut og solgte på 10 kroner, og ja,
United. Ja, og her lagde de da en gjeng. Jeg tror faktisk Toto Mjelde, han i NRK var med, og det var flere i hvert fall. Jeg lurer faktisk på om ordføreren i Bergen var med også i dag. Bagrafikk. Og den het altså, det var da Halvard Thoresen var trener i Brann, og den fanzinen het Halvards røde bart. Og der var det mye morsomt. Der var det jævlig mye morsomhet. Ja. Det var tidlig på 2000-2000-tallet han var trener i Brann. Nei, han var leder i det der Brann-sportklubben. Halvard Thoresen var jo trener. Og han var trener på, det var på 90-tallet, for da du jobbet der på Sakken, og da gikk de en del der. Ja, stemmer. Ja. Men i hvert fall den gangen, og de lagde en sånn fasil, og det var sånn kritikk, navnet var jo der, Halvard Thoresen hadde bak, og allerede den gangen begynte folk å harselere litt der med bart. Sant? Alt fra trailerbart til snurrebart. Det var en periode folk hadde jævlig mye bart. Jeg var ganske ung og jobbet ut på byen på den tiden. Jeg husker det. Jævlig mye bartegreier på folk. Men så var det at de gikk på garasje. De hadde litt sånn fetere barter og skjegg. De gikk på litt mer sånn mainstream steder, så det var mye harde greier der, altså. Det var liksom sånn bart og pornosmøkning, det er rett og slett hockeyens etterfølger. Ja. På en måte, ja, det er det. Og med denne polbart-debatten så tar vi faktisk og avslutter helgens sending, folkens. Husk at dere kan høre oss på, ja, selvfølgelig på SoundCloud og Spotify og ja, iTunes og det som finnes. Mitt navn er Trond Vatne Tveiten, med meg som alltid har jeg Anders Skoglund og vår god gjest har vært Trond Knudsen. Og ha en fin dag, folkens, og vi kommer tilbake neste uke, og den gangen med en enda mer spesiell en spesiell gjest siden du ikke har vært på før. Det er det vi venter, Trond Knudsen. Du er også en spesiell gjest, bare en spesiell sikkert. Det var gutter på gang nummer 22 2022, og vi snakkes neste uke. Ha det bra! Hei! Ha. Du har lyttet til Gutta på Golden.